Velkommen. Vi skal nå se på sannsynlighetsregning. Sannsynlighetsregning er en matematisk metode for å kunne forutsi hva utfallet av en tilfeldig hendelse er. Mye i livet er tilfeldig, og det kan vi ikke si så mye om. Men i visse tilfeller så kan vi ha kontroll over de forsøka vi gjør, og da kan vi regne på hva som sannsynligvis kommer til å skje. Et eksempel på dette er terningkast. En terning kan vi kaste, og det er like stor sannsynlighet for at den havner på den ene eller den andre siden. Det er derfor den brukes mye i spill. Vi kan ikke si noe om hva terningen kommer til å havne på før vi kaster den. Men hvis vi kaster en terning mange nok ganger, eller hvis vi kaster mange terninger, da kan vi si noe om hvordan resultatene vil fordele seg, og det er dette vi skal se litt nærmere på nå. La oss tenke oss at vi har en terning. Og en terning, den kjenner vi kanskje godt fra før. Den har 6 sider. Og når vi kaster den, så vil den da havne på en av disse 6 sidene. Hvis den havner på en side, så kalles det for et utfall. Så når vi kaster en terning, så kan den få utfallet 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Den kan ikke få noen andre verdier eller andre utfall. Så hver av disse resultatene her sånn, det kalles for et utfall. Altså når vi kaster en terning, så vil den få utfallet 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Alle disse utfallene, det kalles for terningens utfallsrom. Og utfallsrommet, det er alle mulige verdier som terningen kan ha. Den kan ikke komme på noen verdier som ikke ligger i utfallsrommet. Så når vi kaster en terning, så havner den på et av sine utfall, som er da i utfallsrommet. Når vi kaster en terning, så kalles det å gjøre et forsøk. Sånn i sannsynlighetssammenheng i hvert fall. Så vi kaster en terning, så forsøket, og det vil da gi et utfall som er i utfallsrommet. La oss ta et kort eksempel til. En annen ting som er tilfeldig. Hvis vi skal prøve å tegne en mynt her. En mynt brukes jo ofte også til å avgjøre et utfall. Og en mynt, den kan vi også kaste, og da kalles det å gjøre et forsøk, eller et tilfeldig forsøk. Og denne mynten har to sider. Den kan havne på den siden som vi kaller for mynt, og den kan havne på den siden som kalles for kron. Og på samme måte som med terningen, så kalles også dette utfall. Så da har vi utfallet mynt, og vi har utfallet kron. Og hvis vi ser på alle utfallene som en mynt kan ha, så kalles det for utfallsrommet. Til mynten. Så en mynt har to mulige utfall, mynt og kron, og de to er utfallsrommet. En terning har verdiene 1 til 6, 6 mulige utfall, og det er da terningens utfallsrom.